Jeg er tilbake, Annalise's in the house. Og jeg gleder meg så sinnssykt. Takk for sist. Da jeg var med I 2019, så var det jo min første TV-opptreden som solartist. Jeg husker at jeg fikk helt sjokk da jeg kom fra finalen til topp 4. At folket tok meg imot, selv da jeg var helt ny. Jeg en jente fra Drammen, født I Asker, fra en musikkfamilie, hvor både faren min og søsteren min musikere. Barndomsdrømmen var jo å være solartist, å synge egen musikk, ha egne konserter med eget band. Det å skulle ta det steget og stå foran, det skummelt. Som showartist så har jeg vært innom veldig mye forskjellige sjangre. Men det jeg vil si det mest autentiske meg, det jo når jeg får være litt røffere I kantene. Ja, jeg fikk høre her om dagen at du burde egentlig levd på 60-tallet. Så jeg nok en gammel soul-rocker I hjertet. Det sikkert mange nå som tror de vet hva jeg skal komme med. Men det en liten twist her. Og jeg elsker jo farger, og jeg elsker glitter, jeg elsker glam. La meg bare hoppe I det. Dette blir gøy. Annalisa Kumoji. Queen Bees. Privileged world of royalty. She doesn't have to work or worry about the daily things. She wakes up shouting, "Sir, that's Prix my tea." If you're like me, you work your ass off and settle for the crumbs, little crumbs. But don't rely on someone else for happiness. In the end, we're flying free and we got all we need. My queen bee. If they don't like it, they can kiss our rings. My queen bee. We don't hide, it's out of hide. So don't you kill our vibe, but we might stay. Dream of royal king's eyes, but with pure gold satin sheets, so luxurious. 30 sets of china, you could just throw at the wall. One for every day of the month, still have 30 more. Now you know. Sunday, now we deserve some honey. Ooh, I feel the swarm is buzzing, and now our time is coming. Det var altså